Men har du blitt fisk? Ja. Men ikke på oss. Ja, ikke bare si at han har for dårlig halv med høyre hånda. Halv for dårlig halv med, høyre hånd. Du kunne blitt god kompis med en kompis av meg, Petter Pilgaard. Jaha. For at det bare kjusk hele tiden. Ja, du var jo på sånn her. Sånn her. Hvordan har det gått der? På farmen? Ja. Har du vært på farmen? Ja, det er jo bra. Møtte mye interessante folk. Mm. Nå fortell sladder. Du vet hvem Lotepus er? Lotepus? Jo, han... Han er i fjorden Cowboys. Ja. Ja. Han var jo der. Han var jo litt sånn tøff da. Jo. Og så hadde du Vendela Skisjebom. Ja. Hun var jo tidligere supermodell. Ja. Det var jo kjempegruppe. Vi ble jo kjempesammensveisa. Petter Pilgaard og... Han hadde sånn sekskurs for oss. Ja, ja. Dag to så var det... Hæ? Var du med på han? Ja, han hadde kurs for alle. Dag to, da hadde han squirtekurs. Han pratet faktisk om det som om han var... Som om det var matematikk. Nei, jeg er godt vant med skitprat, og jeg er godt vant til å være i selskap med mannfolk. Så jeg føler at det er ikke noe nytt at de prøver å teste meg, liksom, og se hvor grensen går. Jeg har funnet ut at grensen min kan trekkes ganske langt før jeg blir sur, men man må jo trekke seg noe litt iblant, ellers blir man jo dødssliten og hører på bare sånn skitprat og mannprat. Men det er artig, da. Jeg synes det er min type humor. Faen! Tydeligvis noen gang. Her. Og du skal flurfiske. Ja. Prøv å lære deg. Meg?